Hallo. I denne videoen så spiller jeg Golf with your friends mot en hev av andre youtubere for å finne ut av hvem som best i minigolf. Det dere kommer til å få se nå en av tre runder vi tok opp den dagen, så hvis dere har lyst til å se mer minigolf eller golf with your friends da, så si ifra, så kommer det mer. Og hvis du liker videoen, gjerne gi den en tommel opp og abonner hvis ikke du har gjort det enda. Kan dere gjette? Hvor god tror dere jeg i minigolf? Bare se på meg. Ser jeg ut som en fyr som god i golf? Skriv det også i kommentarfeltet. Man kan vel ha på sånn førstemann i hull og sånne ting. Det er noe for gutta, da. Hei, hei, hei. Førstemann i hull, ja. Oi. Hvem tør å gå først? Ja, det var Fred. Ja, det var Fred. Oi, jeg tror det var lurt. Kan du gutta på meg? Jeg skjønner ingenting. Det er en evig fyr. Alle går sikkert, da. Alle går. Jeg brukte veldig mange slag, men jeg kom i hvert fall i mål, da. Jonas. Nei, lett, mann! Ja, klarte du det? Hva du driver med, Sondre? Det tar litt tid. Jeg skjønner ikke hvilket hull dere har funnet, for det her det var jo et hull rett på oss. Jeg har et skamnøy sett. Det høres ut som at gutta på byen, vet du. Hjelp. Hva du driver med, Sondre? Kan vi diske? Dette orker jeg ikke mer. Det var egentlig det hullet her jeg var på i sted. Burde du sett meg rundt meg selv, ass. Jeg visste ikke at hullet var rett bak. En liten bogey. Nei! Wow, Sondre, du er rett på en spill her, ass. Det her er... Der, ja. Det er noen flere som er litt forbanna her, å høre. Ja, Dennis også på 6 slag. Hold kjeft! Her er det bare rullet ned. Jeg håper det. Fred? Nei, det var ikke bare å rulle ned. Jeg er helt her oppe igjen. Jeg får ikke noe slag for det, men nå hjalp det meg. Sånn, i hvert fall. Går han inn i hullet, da? Sander! Ja, da! Hvor står du, Sander? Hei, jeg skal få det på 4. Ok, så man kan bare gå i hvilke hull man vil? Ja, det er selvfølgelig. Akkurat som når du på Heidis. Oi! Oi! Høy, for en bøs variant. Ja, det var en hvor enn jeg havna nå, men... Halla, mann. Nei, men! Åh, det er så... Jeg støtt! Nei, jeg støtt! Du fikk ingenting ut av det der. Ingenting! Jo, glede. Den er fair. Det er nesten står du i ro. Nei, faen! Oi, herregud, hva skjedde? Hallo, Sondre. Nå er jeg på bærtur. Når jeg henger med Sondre, da vet jeg at nå er jeg. Er det flere som fikk hole in one her? Nei. Hold meg til buggy, jeg merker. Dette er det dummeste jeg har vært med på. Ja, bare sier han du kom på andre. Vi er likt, Jonas. Ja, mann. Nå skal jeg ta deg. Jeg skal ta deg, mann. Oi, jeg ble bare slått i livet. Nei, what the shit? Jeg har jo ikke oversikt her. Hold i vann! Hold i vann! Kom igjen, nei! Jeg vet, men... Ok, jeg spiller det her safe. Nei! Faen! Nei! Safe! Ok. Litt for safe, men ikke bra. 3! Jeg er fornøyende. Ja da. Par! Var det rett inn og rett ut igjen, Dulle? Ja, det var det. Jeg ikke taper det her, så føler jeg å vinne egentlig. Oi, kan vi komme oss opp der, da? Jeg ligger og lukter på siste plass her. Wow! Let's go! Ja! Hold in one! Var det ikke hold in one her? Det er helt utrolig! Dere er så ræva! Ræva, gutta! Fred, smell han av gårde! Pingle. Kom igjen, Dulle. Ja, men jeg hadde bare skjengt den i veggen. Det er noe choke. There's been a network error. Tenk å være nede med sånt. Ble du kastet ut, Dennis? Ja. Yay! Du må seriøst oppgradere det nettet ditt. Det er dripla nett, men jeg skal ikke holde det. Ja. Det var gøy å være med på videoen deres! Da tappte han, da er jeg safe. Nei, da er jeg safe. Oi, det var dumt at jeg gikk den veien her. Stopp. Oi. Faen, gutta, jeg er så god på det spillet her. Jeg visste ikke jeg var så god. Du fikk ikke hold in one igjen, Jonas? Nei, jeg fikk eagle. Er det to, eller? Det er to. Hva sier du, gutta? Spilte du en ekte golfvideo til sommeren, eller? Ja, godt nok. Det stemmer jeg for. Det er jeg så ræva i. Jeg har aldri prøvd å gjøre det. Bra nok, boogie, I guess. Kan vi komme oss over? Oi, dere ser et annet. Ja, endelig! Back on track! Nei! Nei! Hole in one! Ja, hole in one! Vær så snill og... Mens multigyrer ligger og snurrer nedi her. Det her, hvordan...
Hvorfor res på deg ikke? Husomt å se på. Du kommer da bort derfra, Martin. Ja, jeg må vel bare... Vel ball. Nei, ikke sant. Å, deilig. Hva? Det er gøy. Det er ødelagt. Hva? Hvor er jeg? Jeg ser ingenting. Det samme lett som at Dennis har det verre enn det han egentlig har. Ja, men jeg kommer jo ikke til å komme meg ut herfra. Jo, bare ta litt bortover. Kan du ikke res på deg? Oi. Åja! Oh, her blir det strikeout. Ja. Så hamner du inn der igjen. Nei, men hva faen? Jeg kommer ikke ut! Se, han tar slag. Mellom sprekken der. Nei, ja, hør her. Hør se, her. Mellom sprekken. Multigur lett etter hullet, traff sprekken. Faen! Det er bare å, ja. Der er vi i gang. Der er vi i gang. Ok, følg med nå, gutter. Ja, nå er jeg spent. Du havner ut på ruffen. Nei! Det her er ikke greit! Sånn. Nei! Det var ingen andre som greide å komme seg inn dit engang. Bare deg. Ja, jeg vet det, Jonas. Jeg vet det! Yes, da hadde jeg ingenting å si da. Da hadde jeg ingenting å si, for nå fikk jeg 15 her likevel. Ja da. All in one. Du skal gjøre svett, Jonas. Ja, ja. Nei! Yes! Du begynner å bli jevnt i bunnen også. Kan man gå bak den? Kan man gå rett frem? Det er jo et annet spørsmål. Kunne... Å, jævla irritert. Hole in one! Bom. Hvorfor beveger han denne boksen på seg? Det var en good snipe. Men hold, du, hole in one jo alt. Nei, og det var alt fart. Hvor mange er du oppi nå? Men jeg merker at dette hovmodet mitt står for fall. Hva? Er det noen spektet til Kristoffer nå? Oi. Ja, no. Same. Same. Oh, nei! Kanskje same, kanskje same, kanskje same. Kanskje same. Ja! Holy one! Det der går, det der går. Nei. Jonas, skitt rett frem, Jonas. Med nesten full speed. Neida. Oh. Holy one. Yes. Par. Ble det? Ja, par, ja. Horten one. Please. Yes. Ja. Yes. Nei, det dreier seg meg. Hvis søren nå begynner å bli farlig. Yeah. Det liker jeg å høre. Jeg kan ikke tape. Jeg kan ikke tape. Oi, ja, du tok jo ok. Nei! Jo! Jeg bare tar en gamble ut her og ser hva som skjer. Oi. Fikk to egg. Det var ikke hit jeg ville. Ikke spør meg om hvordan, for det vet jeg ikke hvor skjedde. Sitter dere så hva? Kristoffer er et eventyr å følge, da. Der, ja. Nei, vet du hva? Dette går ikke. Jeg må komme ut. Sondre, dette går jo sånn det smiler. Jeg må komme meg opp der. Nei. Nei! Yeah. Ja da! Ja. Fikk du på én, eller, Fred? To. Ok. Så er det samme som deg. Dammit! Ja, Fred er også på mikre. Det er jevnere enn det så ut som i starten. Shit. Nå må jeg få den på. Ja. Vi kommer ikke opp her i fra, Kristoffer. Jo. Der. Der er han. Oi, multigur bomba bak her. Nei! Var det noen som fikk hold in one? Oh, I did it! Ja! Nei. Ja. Nå begynner jeg å bli stresset. Nå angrer jeg på at jeg var så jævlig breial. Oi, det var dumt. Nei! Ikke Jonas. Ja! Hvem skjøt meg inn i mål? Hvor er Jonas? Han tar det rolig. Sondre har installert hacks, jeg kaller det. Oi. Jeg tenker at det var Sondre gjør det først. Det var langt mellom hold i vondet på slutten her, altså. Kom igjen. Faen! Det var ikke noe lurt. Er du ferdig, Jonas? Hva fikk du, Randy? Ja. Hva fikk du? To. Holy one! Nei. Hva fikk du, Randy? To. Fy faen, Ulland! Nå må jeg få holy one. Oi! Nei. Kødda, du. Dette har jo bare med løkk å gjøre. Kjør på! Det er akkurat det jeg trenger, for da sånn du kan ha dårlig løkk. Hvor kan det vel gå til å vende? Ja, jeg skal helst ikke det hullet der, nå, men det er greit. Jeg hovner på... Nei, også han er på... Klarte det, jeg. Jeg tror faktisk jeg kan klare å slå Fred det også. For det her ser ille ut. Oi, 24 timer har jeg det spillet her. Jeg baila de greiene der, altså. Ja. Nei! Ja, da, baby! Sjefen er tilbake på jobb! Det var ikke siste plass, i hvert fall. Hæ?
det er jeg fornøyd med. Det var altså Golf with your friends. Hvis du likte videoen, gjerne gi den en tommel opp og abonner hvis du ikke har gjort det enda. Her kan du sjekke ut mer innhold på min YouTube-kanal. Så ta en titt på det, og så snakkes vi i neste video. Adieu.